Det er ikke sant. Kvelden skjønneløp er i gang, godt i gang er nummer 1 Arbic Creedo sammen med nummer 2 Baron Bart. Lenger ut så roterer nummer 5 Key to Bang. Galopp også for nummer 7 Touch Me Felicia, godt i gang er også nummer 3 Don't Tease Me som trykker til og overtar i den første svingen. 3 Don't Tease Me for bak seg nummer 1 Arbic Creedo, tredje innvendig på nummer 10 Irmuline. Første stjant på nummer 2, Baron Bart, vi har tredje spør på vei fram, kommer 6 Beauties Rock, 5 Key to Bang er allerede risket, tredje utvendig blir det da på nummer 4, It's My Boy. Kommer til 500 meter her med en pig nummer 4, Beauties, men pil nummer 6, Beauties Rock på utsiden av lederen, 3 Don't Tease Me, 500 meter etter 15,5. Nummer 3, Don't Tease Me, har en hissig 6 Beauties Rock på utsiden. Ledringen sitter nummer 1, R.B. Credo. Ampar utvendig sitter nummer 2, Baron Bart, tredje innvendig på nummer 10, Irmuline. Fjerde innvendig sitter 9, Reveri, tredje utvendig favoriten 4, It's My Boy. Fjerde utvendig sitter nummer 11, Bertha in Valley. Femte utvendig på nummer 8, Mr. Geiger. Kommer til 1000 meter passering, farten er dempet til 1,18,5. Femte par innvendig der bak er på nummer 12, Beauty Dylan, så avsluttes det sist innvendig etter galoppen med nummer 7, Touchy Felicia. Da angriper nummer 4, It's My Boy, ut i andre par utvendig da med nummer 1, R.B. Credo. Runden igjen til mål med nummer 3, Don't Tease Me, 6, Beauty's Rock, via tredje sporet kommer 4, It's My Boy. Ut i tredje spor bak den med nummer 1, R.B. Credo. Straks ut mot den siste borte langsiden med nummer 3, Don't Tease Me. 3, Don't Tease Me, som snakkes straks for selskapet av favoritten 4, It's My Boy. Trekker seg litt, gjør naturlig nok nummer 6, Beauty Sock. Fortsetter via tredje sporet, nummer 1, R.B. Credo. Inn på den siste svingen, 3, Don't Tease Me. 4, It's My Boy. Lenger ut i tredje spor kommer nummer 1, R.B. Credo. Med i sporen er også nummer 11, Bertha in Valley. 3, Don't Tease Me. 4, It's My Boy, 1, R.B. Credo, 3, stribedden er ut mot oppløpet. Tidlig på oppløpet, fortsatt nummer 3, Don't Tease Me, 3, Don't Tease Me, til banen kommer nummer 1, R.B. Credo, favoritten 4, It's My Boy, kan ikke være med. Det er nummer 1, R.B. Credo, som kobler grepet og stikker ifra, galopp for nummer 1, Don't Tease Me, pangavslutning av nummer 7, Touch Me Felicia, javner om tredje mellom 10, in line 2, Bombard.